Dette må vel være en av de nydeligste parkene i hele Norge, Deres Majestet? Ja, jeg vet ikke det, men i alle fall jeg veldig fornøyd med den. Den jo ganske stor. Hvor mange dekar det? Det jeg ikke helt sikker på, jeg tror det. Så vidt jeg husker det ca. 30. Ja. Vi som innenfor liksom som parkmessig behandlet. Men hele Skaugum, det jo på flere? Skaugum på ca. 600, hvorav 300 innmark og 300 utmark. Det omtrent halvparten har vært. Det så svært, ja? Ved denne anledningen så hadde vi tenkt å spørre om Deres Majestet kunne fortelle litt om personlige inntrykk og sorger og gleder, slik som Deres Majestet sjelden eller aldri får anledning til. Jeg vet aldri hvordan det kan komme til. Hva det første som Deres Majestet husker fra barndommen? Ja, det jeg kan huske helt, tror jeg kan feste helt sikkert tidsmessig. På grunn av meget bestemte forhold, det min egen fødselsdag i 1906, som ble feiret i Stiftsgården i Trondheim. 1906, det måtte bli 3-årsdagen da? Det var på 3-årsdagen, ja. Det var altså like efter kroningen, som jeg ikke husker. Men 3-årsdagen husker jeg? 3-årsdagen husker jeg. Den angikk mer enn meg, formodentlig. Det var det som har gjort at jeg gjorde et inntrykk, større inntrykk på meg. Hva husker kongen fra fødselsdagen? Ja, det en bestemt opplevelse i forbindelse med en spisle som jeg fikk. Som gjør at jeg kan tidfeste. Jeg vet jeg fikk spisle den gangen, nemlig. Derfor kan det ikke være noen annen anledning, og dessuten var det vel nesten den eneste fødselsdag jeg feiret på Stiftsgården. I Trondheim? I Trondheim. Så derfor så det nok så det veldig sikkert at ellers man jo aldri sikre på sine innvinningsbilder. Nei. De første, man har jo bare glimt allikevel, men den der altså tidfestet helt sikkert. Fordi det knytter seg til et bestemt sted og en bestemt anledning. Skolegangen? Ja, den foregikk jo dels privat og dels på vanlig skole. Jeg begynte jo med privatundervisning da, med lærerinnene. Gikk siden over til privat lærer, skolestyrer Halling, og siden så ble det utvidet til spesiallærere, også som privatundervisning inn til middelskolen. Ja. Og i gymnaset der var det dels privatundervisning og dels vanlig skoleundervisning i klasse. Halling skole. Så jeg føler meg knyttet til Halling skole, og har jo mine skolekamerater derfra i gymnaset. Har Deres Majestet opprettholdt noen kontakt med vennene fra skolen? Ja, vi sammen praktisk talt hver annen september, og den har vi holdt ved like siden 25-årsjubileet, helt fast. En gang i året? En gang i året. Omkring 2. september møtes vi som kan, og vi pleier å være av en 65 mulige, så vi gjerne mellom 30 og 40. Det synes jeg meget pent. Det da begge klassene. Det både realklassen, som jeg jo egentlig hørte til, og latinsk språkligklassen. Vi går om hverandre, det har vi alltid gjort, forresten. Det vel ingen av lærerne som lever? Jo, det vel, ja, Wildhagen lever i alle fall. Ja. Men det vel den eneste, tror jeg, altså gamle Amanuensis 1000. Han også i livet. De med på festen noen gang? Nei, Wildhagen var med på en klassefest for en del år siden. Da sammen med skolens da gamle inspektør som het Løken, men han død siden. Husker Deres Majestet når kongen fikk sin første bil? Ja, jo. Det første sånn automatisk kjørte bil, det var jo 1913, den elektriske, den som nå står på Teknisk museum. Der fikk jeg jo en bestemor. Ja, vel? Julen 1913. Ja, fra julen 1912. Det som står, det var en Cadillacen som står? Det var en Cadillac-modell, ja. Det vil si, det var et modell av en Cadillac som da gikk på startbatteriet til den standard Cadillacen av den årgangen. For å hoppe videre frem i tiden, Deres Majestet. Deres Majestets far, Håkon den 7., hvordan sto han for Deres Majestet? Var han streng, fjern, nær, snill, kameratslig? Nei, jeg vil si at han var absolutt nær. Vi var jo ikke så mange, vi var jo bare 3 stykker i familien, og ble derfor gående svært mye sammen, og det ble veldig god kontakt. Og det som jeg tror jeg satt størst pris på, det var at han klarte å følge med i min egen utvikling, slik at han alltid betraktet meg den alder jeg var, og ikke lot meg bli stående igjen i gutte- eller ungdomsårene, når jeg var blitt kommet noe lenger i utviklingen selv. Ja. Og det håper jeg da at jeg selv har kunnet makte å gjøre overfor mine barn. Kameratslig? For da får man en kameratslig følelse av likeverdighet, som var en veldig støtte. Ja. Så Deres Majestets far hadde altså aldri denne fjernhet? Nei, i alle fall ikke det jeg kan huske. Nei.
naturligvis i aller første oppvekståret så er jo en voksen mann er jo en fjern person, for det er jo slik. Men så fra den tid at man kunne resonere og tenke, så har jeg alltid hatt inntrykk av veldig god kontakt. Rent intellektuelt. Fikk kronprins Olav noen hjelp med leksene av sin far, kongen? Ja, det gjorde jeg. Som så mange andre fedre har hjulpet sine barn fra tid til annen. Ja. Delvis som kontroll, og delvis som direkte assistanse. Hva har kongens far, Håkon 7., betydd for Deres Majestet? Ja, hva betyr en far? Det er jo ikke så lett å svare på direkte. Og en far som utvilsomt var en meget stor og på mange måter meget sterk personlighet, så er det klart at han har betydd veldig mye for meg. Ja. Både som Ja, jeg tenker jo også på dette at han skulle... menneske og som, ja, kan si som konge også. Ja. Som forbilde. Ja, jeg tenker jo også på dette at han skulle oppdra en ny konge. Ja, det tror jeg nok han har tenkt på, uten at da kanskje jeg merket så mye til det. I hvert fall ikke i barneårene. Ja. Og Deres Majestets mor, dronning Maud? Ja, hun var jo en varmhjertet og kjærlig kvinne på mange måter. Og var jo en veldig oppofrende og glad mor, særlig da i oppvekstårene, da hun selv var yngre og frisk de siste årene. Var hun ikke så legemlig frisk og hadde da en del vanskeligheter på mange måter. Nei. Er det tillatt å spørre om vår konge har får tid til noen hobbies? Ja, litt grann blir det jo, men så meget er det jo ikke. Det er kanskje en del syns at det er for mye, men noe blir det. Det blir jo litt fritidssysler, da. Så er det jo litt skiløpning om vinteren, og så litt seilas om sommeren. Ja. Seilasen er jo for så vidt konkurransemessig fremdeles. Skiløpningen er jo for lengst blitt mosjonsidrett. Ja. Ja, Deres Majestet har jo sin faste løype her i Asker, vel? Jo da, her ute har jeg fast løype. Nå etter at jeg bor på slottet mest av vinteren, så er det jo tilbake til Nordmarka, der hvor jeg var som guttunge. Men så er det jo et stort gårdsbruk å drive, da? Ja, det drives jo. Da i en gårdsbestyrer. Ja. Men Deres Majestet får vel av og til tid til å titte? Jo da, prøver jo å følge med litt så langt den kan, da, men det blir jo mest som overvåker. Ja. Hvor stor buskap er det? Hvor mange kyr har det? Nå er det vel en 3-44 stykker, tenker jeg, med smått og stort. Ja. Pleier å være ca. 40, litt over 40. Men siden vi snakker om hobbies, Deres Majestet har jo et temmelig voksent bibliotek. Ja, jo, jeg har alltid vært glad i å lese, i hvert fall etter jeg ble gymnasiast. Før det var jeg ikke noe særlig glad i det. Jeg begynte, tror jeg, forholdsvis sent med å bli glad i å lese, men siden har jeg lest ganske trutt, både skjønnlitteratur og annet. Det er vel særlig historie? Historie har jo også vært en av mine kjepphester på en måte, ja, det har jo det. Jeg har alltid vært interessert i historie, som sådan. Tidligere tider, forsøkt å trekke linjene ut av historien. Kanskje mer enn de enkelte begivenheter. Ja. Er det noen spesiell epoke som har opptatt Deres Majestet i historien? Nei, grunnen ikke. En viss periode var jeg jo veldig interessert i vikingtiden, vikingtiden og tidlig middelalder. Men den har jo etter hvert veket litt tilbake for moderne historie, det vil si slutten av 1700-årene og 1800-årene. 1800-årenes historie, som jo er grunnlaget for det samfunnet og den verden vi lever i i dag. Den har jo sine røtter tilbake fra den tiden der, fra den gryende industrielle revolusjonen og frem til i dag, som har gitt bakgrunn for det som skjer i dag, både her i landet og i vår verdensdel og i grunnen i hele verden. Hvordan var det Deres Majestet kom til å bli så sportsminded? Ja, jeg vet sannelig ikke. Det er vel nokså vanlig. Latent og vanlig i de fleste små gutter, vel. Og det at min mor var engelsk, gjorde vel også litt sitt til at hun gjerne ville ha meg ut. Da var jeg for eksempel gå på ski eller på skøyter om vinteren. Det var en nokså naturlig form for uteliv. Fikk Deres Majestet svømming om sommeren? Fikk tidlig skøyter, da? Ja, det gjorde jeg. Jeg kan ikke huske at jeg ikke har hatt det kan jeg forresten. Jeg husker at jeg fikk skøyter, men jeg husker ikke når. Jeg husker jeg fikk dem til jul et år.
Og så ble vel Deres Majestet tatt ut på turer, da? I Ja, Nordmarka? det ble jo turer da. Det aller første var jo på bygda, og siden så ble det jo i Nordmarken da, når vi bodde på Kongsseteren. Ja. Men Deres Majestet har jo hoppet i Holmenkollen også. Det var jo en del år tilbake nå da, det er jo 40 år siden. Det er jo snart ikke sant lenger. Når var det? Det var ikke jeg voksen av skillet siden den gangen da. Hvor langt var det kongen hoppet? Jeg hadde stående hopp på 7,5 meter her. Ja. Og Men 6 meter det andre året. Deres Majestet ble jo nummer 3 i et Holmenkollrenn også, eller? Nei, det var ikke, det var det som den gangen het hovedlandsredd, som siden heter Norgesmesterskap. Nede i Risør. Var det det som Ole Reistad vant, det? Det så det reiste holdt på litt, ja. Holdt på å vinne, ja. Men Deres Majestet har jo gått på ski i Amerika også. Ja, det var et sånn rekreasjonstur i forbindelse med besøket i 39, det. Hvor var det? Det var 2 steder. Det var på noe som het Timberline Lodge, og noe som het Mandrinier. Hos noen venner dere hadde der borte? Det var på hotell. Det ble lagt opp som sånn 2 hviledager, og var der oppe. Kom om aften, og så var hele neste dag, og reiste der på følgende morgen igjen. Åja. Og gikk da på ski om formiddagen. Ja, vi gikk forresten for ski om kvelden også, men det var jo bare kort tid. Det er jo sånn alpint. Ja, Det var jo sent på året. Dette var jo langt ut i mai måned. var det det? Men det er vel seilingen som er den store Ja, konkurransemessig sett har jo vært det som jeg har drevet i hvert fall lengst. For jeg driver jo for så vidt med ennå. Hvor gammel var Deres Majestet da fikk den første Den første regattabåten den fikk jeg i 1918, like etter jeg fått middelskolen. Ja, Den visste jeg ikke noe om, og det var en veldig stor opplevelse. hva het den? Den het Teddy. Hvem Den var var den? 22 ganger. Å, Det var ja. tegnet til anker. 22 nordisk? 22, nei, det var før de nordiske oppfunnet. Ja. Ubåtene. Ubåtene, ja. Hvem var det Det er gave? siden 113. Ja vel. Hvem var det gave fra Teddy? Det var mine foreldre. Deres Majestet er jo født i England og er jo arving til den britiske trone. Jo, det er jo for så vidt. Det står i hvert fall oppført på listen over de som er arveberettiget. Mine barn også. Barnebarn også, Ja, til og med. men jeg har inntrykk av at Deres Majestet fremdeles føler seg temmelig nært knyttet til brittene og Storbritannia og brittene. Jo, jeg har jo alltid følt meg nokså nær knyttet til Storbritannia. På alle vis. Jeg har jo, som sagt, jeg har jo ingen slekt. Særlig slektningene har jo betydd ganske mye for meg, det, ettersom når man er enebarn, så blir jo fetter og kusiner kommer jo nokså nær innpå. Det blir jo liksom den nærmeste slekt man har av samme generasjon, og da blir det til at man blir godt kjent med dem. Ja, Deres Og vi var Majestet. jo nokså mye sammen i de sene ungdomsårene, omkring den sånn var da jeg var ca. 20 år. Hvem var det? Jeg var ikke sammen med dem alle sammen, for vi møttes sammen til familiesammenkomster i julen, og da var vi sammen i en 14 dagers tid, og da ble vi ganske godt kjent. Hvor var det? Det var på Sandringham, Ja, ja. som var da ennå, de fleste årene da, det var jo ennå da, som en bestemor som hadde. Ja. Men kong Jørgen 5. hadde jo hus ved siden av, men han hadde ikke villet flytte inn i selve hovedbølet, det hadde han latt sin mor bli boende i, Ja vel, ja. til hun døde. Ja, I Deres, 1925. ja, vel. Ja, Deres Majestet snakker jo engelsk nesten bedre enn en engelskmann. Husker jo fra besøket i Ja, Stockholm. det vet jeg ikke, men i alle fall har jeg vel snakket engelsk ikke så lenge som norsk i hvert fall. Ja. Og min mor som insisterte alltid på at jeg skulle snakke engelsk med henne for å holde det ved like. Ja. Ja, jeg husker fra besøket i Skottland, var jo... Er det tillatt å spørre, var det Deres Majestets egen idé, da, at besøket skulle gå til Skottland? Nei, i grunnen var det min fars idé, for han ventilerte det spørsmålet med dronning Elisabeth da hun var her på offisielt besøk. Da hadde min far vært efter krigen for 2 offisielle besøk i London og syntes at det kunne kanskje være en idé å gå og foreslå Skottland, blant annet på grunn av nettopp den meget nære forbindelsen det har vært mellom Skottland og Norge under krigen, og som jo har historiske forbindelser mye lenger tilbake enn det. Ja. Ja da. Og at han skulle få anledning til også å kunne takke skottene for den hjelp de hadde gitt. Han hadde vært i London og gitt uttrykk for sin takknemlighet overfor England og Storbritannia. Og jeg syntes det kunne være hyggelig å bringe en særskilt takk også til skottene for den måten de hadde tatt vare på våre folk under krigen. Ja, for det
besøket må vel være en av de største suksesser, tror jeg, kanskje? I hvert fall er det utvilsomt noe av det hyggeligste og morsomste som hovedpersonen i hvert fall kunne være med på, det er helt sikkert. Er det ikke et skotsk regiment hvor Deres Majestet er? Det er nordengelsk. Britene, ja. 9. april, Deres Majestet. Ja. Hva husker Deres Majestet? Hva hendte på Skaugum den natten til 9. april? Ja, det hendte jo en del da. Vi fikk jo en del, det var jo noen radionyheter da, som vi fikk opp fra Danmark, som fortalte at det var senket båter på Skagerrak-kysten, som hadde hester ombord, og som folkene var likt klett, og det tydet jo på litt av hvert. Av en eller annen grunn så kom den aldri i Norsk Rikskringkasting klokken 19. Her ute på landet får vi jo førsteutgavene av Aftenavisene, slik at de meldingene som sto i Oslo-avisens siste nummer, de kom aldri hit ut. Så jeg var ikke orientert om noen ting før jeg fikk høre den der meldingen tilfeldigvis over dansk radio. Ja, ja. Men jeg må si at jeg tenkte at dette her kan komme til å gå galt. Men jeg håper jo at det ikke gjør det, men tenkte på at nå er det i hvert fall en sjanse for at det kan komme til å gå galt. Og begynte å gjøre litt i stand her. Barna var jo små. Så vi begynte, jeg tror jeg hadde lagt barna, så ble en del klær pakket til dem og gjort i stand. Så han liksom kunne i hvert fall kunne flytte ut av huset hvis det skulle være nødvendig. Så Deres Majestet var faktisk så langt fremme i tankegangen? Ja, jeg var det. Det er ikke for å være efterpåklok, men jeg var faktisk det den gangen. Ja, hvordan kom så selve nyhetene frem her? Altså vi mener de viktige nyhetene? De viktigste nyhetene, de kom telefonisk fra Oslo. De ble ringt ut og sagt at blant annet om hvem var det som ringte? Senkning av Oberst Ødskår som ringte. Jeg hadde fått tak i ham av major. Han hadde vi fått tak i gjennom kongevaktadelen, tror jeg, som hadde meddelt ham og dette her. Det var senkningen av disse vaktfartøyet ute i fjorden, og at Oslofjords ytre festning hadde vært i ildkamp med fremmede krigsskip som var på veien. Polærne og Røver og sånn? Polærne og Røver og det. Men hvordan ble så beslutningen tatt om å reise fra Oslo? Ja, den kom også telefonisk hit, så vidt jeg husker, var det ved 5-tiden. At det var besluttet å evakuere Oslo for storting og regjering, og at dette berømte toget som da siden gikk fra Østbanen til Hamar, det ville gå på et bestemt klokkeslett. Klokken 7, ja. Klokken 7 var det vel. Og da reiste vi inn i før det da. Det var en viss spenning om det var brutt igjennom indre Oslofjord eller ikke. Det visste man jo ikke på noe tidspunkt. Derfor visste ikke jeg det. Men kronprins Olav var vel i kontakt med kongen? Ja, jeg snakket med kongen et par ganger i løpet av på morgensiden. Efter at ikke før efter den beskjeden om at det skulle evakueres. Ja. Jeg håpet at han kanskje kunne få seg litt hvile. Ja. Men det var vel kongen som tok beslutningen om at kongen og hans hus skulle evakuere? Eller var det et vink? Det vet jeg ikke ganske hvordan det var, for det var altså nærmest et fait accompli for meg da jeg fikk det forelagt. Så jeg vet ikke hvilke overlegninger som har vært, men i alle fall er det jo sikkert at det toget ble satt opp, og der reiste altså min far og min familie og jeg, og så reiste Stortinget og det meste av regjeringen. En del reiste med biler, men de fleste reiste da samlet med toget. Det var vel ganske skummel, den episoden var det på Lillestrøm? Det var på Lillestrøm, og det var et tysk angrep på flyplassen. Men den gangen var de ikke interessert i togene, heldigvis. Og så havnet dere i Tromsø da, etter hvert alle sammen, mer eller mindre. Men ja. Jeg ville spørre om en ting. Hvilke refleksjoner var det som fikk kronprins Olav til å fremsette sitt tilbud om å bli tilbake i Norge den gangen? Ja, det var jo en del grunner for det. En av dem var jo at det skulle ikke se alt for mye ut som flukt, men at det var en tilbaketrekning som var helt bevisst gjort. Og etter overveielse dessuten trodde jeg kanskje da at det kunne bidra til å kunne øke en kampstemning innen landet, for jeg skjønte jo godt at med nederlaget først i det sydlige og siden evakueringen av Nord-Norge, så ville jo det virke veldig deprimerende på det norske folk, og trodde kanskje at jeg kunne bibringe den forståelse av at krigen skulle fortsette. Heldigvis så fikk de jo selv den kom kraft av seg uten min medvirkning. Ja, og ikke helt vel. Ja, i hvert fall ikke direkte på det viset. For å ta en annen brann, og for å hoppe tilbake i tiden litt. Ja.
Her hvor vi sitter nå, Deres Majestet, Ja, på Skaugum. Ja, hvordan reagerte kronprins Olav da dette fabelaktig generøse telegrammet kom fra Paris, fra minister Wedel Jarlsberg? ja, det var jo veldig, veldig vennlig, og det var jo fryktelig hyggelig. Og vi var jo naturligvis, som nygifte, var vi jo kolossalt begeistret da, for å ha noe, og som jo, noe som vi kunne, dessuten som vi kunne flytte inn i, så å si øyeblikkelig. Det er jo vel nygiftes drøm bestandig å få satt, sagt, mer eller mindre varig bo med en gang, Ja. fremfor å gå på i flere år, i hvert fall i lengre tid, med provisorier. Men, Og huset kjente jo fra selskapelighet, og vi sitter her for mitt vedkommende helt fra min barndom, og for min kones vedkommende fra et par besøk her i oppvekstårene i midten av 20-årene. men så altså ganske kort. Dere hadde vel ikke bodd der så lenge da dette hendte? Vi bodde her temmelig nøyaktig et halvt år. Det hadde brant der i slutten av mai Hvem var det som oppdaget? 1930. Ja, det ble jo oppdaget av flere, men min kone og jeg oppdaget i alle fall selv. Vi ble ikke meddelt at det brant i huset. Vi så det brant. Vi var opptatt i et værelse på Fløyen, ut mot flaggstangen der. Å ja. Og så da at det kom røk ut av taket. Hvis jeg fikk se at det kom røk ut, så vidt jeg kunne forstå, nedenfor takskjegget. Og syntes dette så svært mystisk ut, og gikk ut på gårdsplassen, og da så jeg det brant i alle, at det skinte brann gjennom, eller flammer gjennom alle takvinduene. Man kunne se at så å si hele taket, hele loftet var faktisk i brann. Allerede? Ja, det hadde gått veldig fort. Det var jo, så vidt jeg vet, Deres Majestet selv som ledet redningsarbeidet her ute. Ja, til en viss grad. De fikk vel reddet en del? Vi fikk reddet nesten alt innbo. Det var jo en av de merkelige ting her ute, det. Vi fikk reddet alt innbo i første etasje, absolutt. Ja, så. Takket være meget god assistanse, ikke minst fra småbrukerskolen på Sem. Hvor det kom en hel masse med elever som var villige både til å ta en risiko, og som syntes det var morsomt å redde. Altså når det først skulle være galt, så var det den fordelen. Vi fikk altså ikke vannskade på noe som ble reddet, var det ikke noe vannskade. Nei. Derimot i annen etasje, der brant nok inn en hel del. Men det var vel nesten ikke nødvendig å varsle, fordi at det sås vel fra hele... Ja, fra Asker var det ikke nødvendig å varsle, men vi forsøkte og fikk også assistanse fra Oslo brannvesen. Ja. Og de ble varslet. Når besluttet dere så om å bygge opp? Det gikk vel bare nesten med en gang? Det var dagen efter, eller 2 dager etter, så fikk vi tak i arkitekt Arneberg og forela ham en del planer. Ja. Han og Paulsson hadde jo vunnet dette konkurranseutkastet om bolig på Oscarshall, som gjorde at det var naturlig å ta en av de to. Og Arneberg hadde jeg truffet og kjente fra før av. I forskjellige anledninger tok han derfor. Det var derfor han om å begynne, og jeg har aldri angret på det samarbeidet vi hadde der. Nei. Han var jo stadig her ute da og forela Ja, dere. vi var jo da sammen da, om å bygge det opp. Selv om naturligvis rent arkitektonisk sett er hans verk. Men jeg vet ikke om det er riktig, men jeg har lest at det til dels også det var naturligvis også i høy grad byggherrens verk, men jeg har lest at kronprinsesse Märtha Jo, spilte ganske... interiørene er jo i stor utstrekning hennes, det er ikke tvil om. Detaljer og i farvevalg og alt det som dette hører, det var hennes. Hun var veldig interessert i det slags arbeid, og fikk gjennom dette kolossale rutine og ble fryktelig flink med alt den slags ting. Og innrede huset og... Innrede huset, ja. Hun fikk jo dessverre anledning til å innrede nok så mange. Og haven? Ja, haven, den kom jo stort sett fra det. Det gikk litt utover noen klippete trær som sto foran oppe på toppen av terrassen der. Å ja. Og så gikk det utover de trærne som sto nærmest her, blant annet denne bjerken her. Det var 2 stykker. Den andre, den fikk mer medfart enn denne. Og den måtte til slutt tas ned for 1,5 års tid siden. Men den levde så lenge. Stått i 30 år Den da. har stått i 30 år nesten. Og det er jo ganske utrolig såpass brent som den var. Ja, Og så sluttet den, så var den ikke bladet lenger, så var det ikke noe mer. Dessuten var den helt hul. har annengrads forbrenning Det nå. var annengrads forbrenning, ja. Men denne her kan man jo også se enda tydelige merker, selv om den fremdeles er frisk. Ja, altså. Jeg har inntrykk av at Skaugum har betydd svært meget både for kongen og for kronprinsesse Märtha. Jo, vet du, det har jo vært vårt hjem da. Ja. Og det er rart på det som man skaper seg
i unge år, og som man er fornøyd med og har likt seg på, så bygger det mer og mer inn i sinnet etter hvert som årene går. Og har bygget opp selv, ja. Er det kongens kyr vi ser Ja, og hører? det er nok fine som hører gården til. Det er nesten som i sagaen. Ja. Det er enkelte ting som sjelden eller aldri kommer frem om kongen. Fordi han for de fleste kanskje er noe fjern, det må vel en konge være, men er det tillatt å spørre, selv en konge må vel av og til kanskje føle seg litt ensom? Jo, det kan nok hende det på tider. Det er jo ikke noe vanskelig å få selskap, og det er jo ikke det som det står på, heldigvis. Og det er heller ikke... Bekjentskaper har man jo uendeligheter av. Ja. Venner har han jo skaffet seg i ungdommen, men, og sånt. Men det er jo vanskeligere, kanskje, enn det er for mange, det. Men mange andre, det er jo... Arbeid i seg selv er jo... Ja. Også isolert på mange måter. Det er jo en enestående stilling i et hvilket som helst land som ennå har kongedømme. Ja. Ja. Så det blir jo naturligvis til de. Ja, det må vel av og til føles som det er en temmelig drøy byrde som er lagt på en skuldre. Ja, men den lettes jo veldig ved at den føler at folk gjerne vil se en, gjerne vil høre hva han måtte ha å si til dem. Ja. Ja, det kan jeg forstå. Det er en veldig styrke og en veldig støtte. Får Deres Majestet mange brev fra alminnelige mennesker? Ja, det kommer ganske bra med brev, både av den ene og den annen sort. Folk som ber om hjelp, da kanskje? Det er en del som ber om hjelp, det er en del som klager. Ja. Og som ofte blir undersøkt, og som viser seg at man kan bidra til at det blir rettet på. Ja. Det kan naturligvis ikke gripe inn i departementenes og embetsmennenes virke, men jeg kan i alle fall spørre om dette her forholder seg så, og hvorfor det da gjør det. Hvis det virker alt for urimelig. Ja, det var jo slik det var i vår gamle tid. Jo, da var det jo så. Da var det jo kongen. Og jeg har inntrykk av at det fremdeles er for mange som de skriver for å få hjelp. Eller få klarlagt ting som de ellers ikke forstår. Og nå har vi jo fått ombudsmann, og jeg sender en hel del av de forespørslene dit. Og jeg pleier å følge dem opp. Og forsøke å få greie på hva som blir resultatet av det. Deres Majestet gjør det? Ja, jeg prøver å gjøre det. Ja, vi har fått for at det ikke bare skal bli borte i alminnelige departementale arkiv. For det er så lett for å gjøre. Men Deres Majestet har jo, som kongen selv nevner, truffet masse mennesker opp gjennom årene. Ja, det har jo sikkert. Det har vært mange forskjellige slags mennesker. Stammer tilbake fra ganske langt spenn på mange måter. Er det noen mennesker som har gjort personligheter som har gjort særlig sterkt inntrykk på Deres Majestet? Jeg tenker for eksempel på avdøde president Franklin Roosevelt som... Jo, han var jo... Ble jo, tror jeg, i alle fall, både min kone og jeg, anså for å være meget nær og god venn. I løpet av de årene som vi hadde anledning til å omgås ham. Han var jo en slags vert for min kone de årene hun var i Amerika. Han inviterte henne jo over. Det gjorde han for øvrig allerede så tidlig som i... nyttår 1940, at hvis noe skulle skje, så kunne hun alltid regne med hun og hennes barn kunne alltid regne med å få et midlertidig hjem i De Forente Stater. Hvis noe skulle skje? Hvis noe skulle skje. Jaså. Det samme sa han i sitt brev, at han hadde sendt til de andre kronprinsfamiliene som hadde små barn. Ja. Både til Holland, til Danmark og til Sverige. Var Deres Majestet hadde nær sagt med på beslutningen den gangen det ble bestemt at kronprinsesse Märtha og prinsessen og barna skulle reise til Amerika? Ja, så langt som man kunne drive med fjernstyring fra London til Stockholm den gangen. Det var ikke så helt lett. Nei. Ja, for dere kjente jo president Roosevelt fra... Ja, vi lærte president Roosevelt kjenne i 39. Først hjemme av oss selv da vi kom over, og siden da i Washington på slutten av reisen. For den reisen i Amerika, den måtte vel ha vært litt av en opplevelse? Ja, den var det. Det var 10 uker, og det er vel den lengste reise som inntil da hadde vært holdt av den type reiser. Ja. Hvor langt var dere reiste? Ja, vi reiste jo rundt i de fleste av De Forente Stater. Det var jo vesentlig
i nordlige og vestlige stater, i såkalte norske distrikter. Og traff gubber som hadde flyttet. Ja, det var jo både unge og gamle, det. Hva Jeg er, reiste jo langs til hele Sydhavskysten og var innom de viktigste byene der. si meg, Foruten naturligvis Midtvesten, da, som jo er norsk. det kjente norske strøket. Dakotaen og Dakotaen og Minnesota. Ja. Chicago, naturligvis. Si meg, ved alle sånne fødselsdagsintervjuer, milepæler, så pleier man å spørre, det er sånn fast jubileumsspørsmål. Og i dette tilfellet, hva er Deres Majestets inderligste fremtidsønske? Ja, man kan jo ha så mange ønsker. Jeg mener ikke Men jeg forstår ikke meningen med de rent generelle, for de er liksom så klare. Men jeg håper at ens familie må kunne få utvikle seg til å bli lykkelige og gode mennesker. De må kunne være til nytte for det samfunn som de skal tjene. Når Deres Majestet ved denne anledningen så å si gir en audiens for hele det norske, eller iallfall meget store deler av norske folk, er det da noen ord som Deres Majestet har lyst til å si til slutt til folket? Ja, det har jeg. Jeg vil gjerne få lov til å takke for de mange gode stundene jeg har hatt i forbindelse på reiser og hjemme. Den kontakt jeg har inntrykk av jeg kunne få med de jeg har truffet. Men jeg tror det som jeg gjerne vil si, det er at jeg gjerne takke alle de for den måten som de alltid har tatt imot først mine foreldre og meg selv på, og siden min kone og mine barn. Og for den trofasthet de har vist i gode og i onde dager. Hjertelig takk skal dere ha, alle sammen.